folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Her forleden så fikk jeg en kommentar av en kar som spurte om jeg ikke kunne lage en video der jeg bare spiser mat som starter på en spesifikk bokstav. For eksempel H, K, P, L, M, ja du skjønner hva jeg mener. En spesifikk bokstav, og så tenkte jeg bare, det var egentlig en ganske god idé, for jeg har ikke sett noen andre gjøre det. Men det er jo mye muligens at han har sett en video et eller annet sted der noen gjør det, det vet jeg ikke. Men jeg tenkte bare, shit, da, siden han spør, så skal jeg selvfølgelig gjøre det. Så jeg stilte jo på Samfunnet. Hvis du ikke vet hva Samfunnet er, så er det altså en side inn på min YouTube-kanal, der jeg kan skrive, legge ut bilder eller lignende, som dere kan svare på. Jeg la ut en meningsmåling der, og spurte om dere kunne velge en spesifikk bokstav. Og bokstaven som ble valgt var K, så da blir dagens video basically det å spise mat som starter på K. Så da skal jeg prøve så godt jeg kan å spise ting på K, og jeg håper dere blir veldig, veldig fornøyde. Jeg vil forresten nevne i denne videoen her, som jeg har nevnt i alle andre challenger, at hvis vi bikker 20 000 abonnenter før mars, jeg vet det er veldig snart, så skal jeg spise kake i 48 timer. Det er selvfølgelig ikke å anbefale til folk, så jeg vil ikke be deg der ute gå og spise kake i 48 timer. Jeg vil heller be deg spise vanlig måltid, men jeg er voksen og kan ta vare på meg selv, eller i det minste bestemme om meg selv. Så det er da målet. Så hvis du er ny, gjerne like og abonner. Får vi 1000 like på denne videoen her, så skal jeg utføre en av deres challengers. Bare skriv kommentarfeltet hva du ønsker at jeg skal gjøre next i en 24-timers video. Like den kommentaren du synes virker spennende, så skal du ikke se bort ifra at jeg gjør det du foretrekker, eller det du ønsker at jeg skal gjøre. Uansett, la oss bare starte. Jeg har nettopp gått av nattvakt, så jeg har nå fri frem til i morgen klokken 8. Skal vi se. Nå er klokken 08.50, så det vil si at klokken 08.50 i morgen så er jeg ferdig med challengen da. Jeg har vært i butikken, og det var ikke veldig lett å finne ut hva man skulle velge å spise. Jeg ble litt sånn, Så jeg har kun funnet meg frokost. Det tok faktisk litt lang tid. Så det jeg kom frem til er at jeg kjøper knekkebrød, for det starter på K. Og så kjøper jeg kyllingfilet. Knekkebrød, to skiver holder. Ikke noe smør på de skivene her dessverre. Og så er det da kyllingfiléen våres. Så jeg skulle si at det holder med en skive på hver. Det virker litt kjipt, kanskje. Kyllingfiléen inneholder pepper og hvitløk, så jeg er veldig spent på hvordan denne smaker. Vi tar to skiver. Jeg tror ikke jeg kommer til å spare på dette til en annen gang. Jeg er ikke sikkert jeg liker det en gang. Skal vi se hvordan frokosten smaker? Jeg tror det blir litt tørt, for jeg pleier å bruke smør på knekkebrød, men det er greit. Ja, det var tørt det, men det funker. Det er ikke for ille. Jeg har et problem nå, og det er at jeg har ikke peiling på hva jeg skal spise til middag. Jeg har ikke kjøpt noen middag inn, men jeg må finne på noe på K. Det første tanken som slår meg er jo selvfølgelig kylling, for det er det jeg har spist. Det var det som første tanken som slår meg når det kom på K, var kylling. Og da tenkte jeg, kanskje noe sånn kyllingburger? Det funker jo. Du er jo kyllingburger, og det begynner på K. Men så skal jeg spise kylling nå, og så tenker jeg på kyllinglår, kyllingnøggen, kylling, ikke sant? Det er det som slår meg, det er bare kyllingen. Det vet ikke. Åh, jeg fikk en idé. Hva med kebab? Kebab begynner på K. Er det innenfor? Åh, kebab til middag hadde jo vært smooth. Men så ble jeg litt usikker. Du, når du bestiller kebab, så bestiller du basically en rett som begynner på K. Men hvis man skal tenke litt lenger, så er det jo i pita, brød og salat. Og pita, brød og salat begynner ikke på K. Men så tenker jeg, du ringer jo ingen kjapp og bestiller deg kebab. Og sier at du bare skal ha kjøtt, da. Det er ikke sånn det funker, ass. Sånn, vet du, folkens. Da er vi ferdig spist her. Det var helt greit. Helt greit måltid. Litt tørt uten smør, ikke noe agurk eller noe sånt på. Neste måltid blir mest sannsynlig middag, for nå tenker jeg at jeg skal gå og legge meg siden jeg jobber nattvakt. Dette er siste nattvakten min. Litt av sånn update. Jeg har ikke lagt meg enda. Planen var egentlig å legge meg i sted. Nå er klokken 12.45. Jeg ble sittende og spille custom games på Fortnite, og utrolig nok så hadde vi plutselig seriekort på 345 eller noe sånt. Det er sånn der, what? Jeg har aldri hatt så mange serier på stream samtidig. Det var folk som var helt oppi 250 som prøvde å queue inn samtidig på custom games. Jeg er jo da selvfølgelig nå småsulten, for nå er det jo klokka 9, 10, 11, 12, 1, 4 timer siden jeg spiste de to knekkebrødene, og sier seg selv at man som oftest blir sulten da. Men jeg tenkte at jeg skulle ta et litt sånn mellommåltid, det er jo ikke akkurat kjempesunt, så jeg har kjøpt kornmo kjeks, begynner på K, og det er kornmo sis på toppen av det hele. Det skal være den sunneste kjeksen som finnes, liksom. Ifølge bramat.no test, så tja. Jeg vet ikke helt hvor sunn mellommåltid det her er, men
Den inneholder 110 kalorier per kjeks, så det er egentlig ganske mye i kalori med siden. Det kunne være at jeg spiser 1-2 kjeks, så vil jo det tilsvare en skyr, liksom. Så ja. Men jeg er spent på hvordan den smaker. Oi, se på den da. Og det lukter skikkelig havre av den. Kornmo, å nei. Og det er ikke bare havre i den. Det ser ut som det er rosin i den. Og jeg hater rosin. Har ikke jeg lest bra nok? Ja, det står sjokolade da. Ja, vi får smake på den. Greier kjeks. Minner meg om sånn der havrebar. Det funker jo, men jeg klarer ikke rosiner, så det holder med en for å si det sånn. Jeg skal ikke ha noe mer av den. Men jeg smaker på den. God, sånn sett. Nå skal jeg gå og legge meg. Oh my god, ass. Nå er jeg trøtt. Nå er klokken 17.06, og jeg har sovet noen timer. Jeg sovna vel ikke før klokka 2:30. Så jeg har ikke sovet mer enn 2 timer eller noe. Men nå er jeg sliten. Greia er at jeg ikke kan sove noe lenger. Fordi jeg skal riktig nok på jobb i morgen tidlig. Nå er jeg sulten. Jeg var så usikker på om jeg skulle velge kebab til middag eller jeg. Så jeg slang inn en melding til Susanne Andersen. Gå igjen og sjekka ut. Jeg linker den ned i beskrivelsen. Og sendte melding og bare rett og slett spurte om, ei du, er kebab innenfor, eller er det ikke innenfor egentlig? Og hun bare, ja, kebab er jo en rett, så det er innenfor, bare bestil kebab du. Så da blir det kebab til middag. Hei du, jeg skulle gjerne hatt en stor kebab, ja, som er medium styrke. Og så lurte jeg på om jeg bare kunne få litt mindre kjøtt og heller litt mer mais. Ja. Ja. En stor kebab med dem, mindre kjøtt, ekstra mais. Yes. Takk skal du ha. Hvorfor følte jeg at det her ble så skikkelig kleint, egentlig? Men jeg får ta så stikkende og hente den kebaben, jeg. Sånn, vet du, da har jeg kommet tilbake med kebaben. Og så legger jeg merke til at det står kylling der, så det var litt synd hvis den faktisk hadde kyllingkebab, og jeg ikke var klar over det. Det kan være til morgenen. Men det lukter godt, og sånn ble det crazy. Jeg kan prøve å vise dere uten å ødelegge alt. Nå har jeg masse mais oppi der, derfor jeg ba om litt ekstra mais og litt mindre kjøtt. Men det beste med kebab er jo den pitabrødet. Skal jeg smake? Jeg merker jeg er veldig sulten nå, for nå er klokken så mye som 17:30. Det tok litt tid til å hente det. Så det funker. Det funker faktisk veldig greit nå. Masse mais og litt grann kjøtt og dressing og litt salat. Jeg håper det er mitt hår jeg fant oppå denne kebab-greien her nå, altså. Hva du driver med? Jeg filmer video. Kan du ikke være crazy en annen dag? Det er skyggen, vet du. Jeg skal jo hente typen etterpå. Og da skal vi til butikken, og da må jeg finne meg noe kveldsmat eller noe mellommåltid, og kanskje muligens noe annet til frokost til morgen. Så begynner på K. K. Så begynner på K. Men jeg er faktisk veldig usikker på hva jeg vil ha. Og eneste i mitt hode som dukker opp som begynner på K er kylling. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare tenker kylling hver gang. Og jeg gleder meg veldig mye til å møte kjæresten min igjen. Gå og abonner på kjæresten min, han heter Pondern. Han er nesten 30k subs. Kan du flytte deg? Du, det er meg! Nå er det innpåsliten her. Det beste på kebaben, folkens, er bunnen. Altså, oi, shit, noe gris. Nå heldte jeg ut en del av det som lå i brød, for det er fortsatt mye igjen. Jeg er veldig mett, så jeg orker ikke mer. Pitabrød er så godt, det skjønner jeg ikke helt. Det er jo ikke virksom vanlig pitabrød, men samtidig ikke. Kanskje det er dressingen som gjør en god kombi. Vet ikke. Siste del av kebaben. Der var vi ferdig. La oss lukke den igjen og kaste den etterpå. Ja, det var et ganske ok måltid det. Greit, elsker pitabrød liksom. Det er det beste jeg vet. Med kebab. Ellers så synes jeg det ble litt for mye mat. Jeg skulle ikke bestilt stor, men jeg var veldig sulten, så jeg trodde rett og slett hele store skulle gå ned. Så jeg endte med å helle ut en del av full oppi her, så blir det bare waste of money. Men det går greit. Det funket. Nå blir det vel å gjøre klart litt før typen kommer. Litt sånn rydde og skifte på senga, ta en klesvask igjen og sånt. Og så må jeg prøve å finne ut hva jeg skal ha til kveldsmat. Det er et par ting til som dukket opp i hodet mitt når jeg tenkte på K. Det var kakao og kake. Det er sånn, nei. Men jeg får ta og skifte på senga og ta en klær og sånt, og så kommer jeg tilbake til dere. Det er klokken nå 11:45 hvert øyeblikk. Og vi har bare sett på farmen og chillen og sånt. Men vi var i butikken i sted. Og jeg fant meg den her. Det er altså en kyllingsuppe. Som jeg tenkte jeg skulle ha som kveldsmat. Det var veldig, veldig vanskelig å finne ut hva jeg ville ha som kveldsmat. Og egentlig frokost i morgen også. Til slutt så fant jeg den suppa her. Jeg har ikke smakt den før, så jeg vet ikke helt hvordan den er. Det er så digg suppe, kyllingsuppe liksom. Og så er det bare til å ha mikroovnen hvis jeg vil. Eller så kan jeg koke den opp.
Jeg varmes i mikroovnen uten lokk. Jeg stikker hull i plasten, varm i 2 minutter. Tar produkter, river av plasten og rører om. Uansett, jeg tenkte jeg skulle smake den suppa her nå, og så ser vi om det er noe digg. Åh! Åh! Det lukter skikkelig fis lukt. Lukter fis? Det lukter dritt, ass. Ja, hva? Det lukter skikkelig dritt, ass. Ja, det tror jeg ikke er bra, men ok. Kjæresten skal ha pizza, han da. Sånn der nye takeaway pizza-ish fra Peppes, så det var litt forskjell på folk her. Jeg må påprøve. Ja, nå merker jeg at jeg er skikkelig trøtt, ass, men jeg er klar for senga etter måltidet her. Og så er det vel et måltid i morgen før jeg drar på jobb. Det er vel det vi rekker i denne videoen her. Så slik ser da suppa ut. Først jeg har merket det var paprika, og paprika liker jeg ikke. Jeg er skikkelig sær. Og nå virker det ikke som om den er så varm lenger heller, men vi får ta en smakstest av den. Hva i alle dager oppe her? Det var spesiell smak. Det er purre, det merket vi. Fennikel, ok. Kyllingkraft, kyllingkjøtt og fett. Og krydder. Løk, krem, fresh, ok. Chili, løpestikk, laurbladet. Salt, sukker, hvitløks. Må jeg smake på en liten den, eller? Jeg har bare lest hva som var i den. Er det kyllingen i det hele tatt? Mhm. Ja. Det var grei. Ja. Mhm. Hva heter den? Hva heter grei? Jeg hentet meg et knekkebrød, jeg skal duppe ned her, se om det blir noe suksess. Det blir litt sånn som å ha en sånn kyllingsalat på. Da har jeg nesten spist opp resten av suppa, bare litt grann igjen. Helt greit. Den var for så vidt ok. Det var en del smak i den. Men det var ikke den type smak jeg er glad i. Men det funket. Nå skal jeg dusje, så skal jeg gå og legge meg, for jeg er drittrøtt. Og så blir det å stå opp i morgen, om ikke så mye frokost, før jeg skal på jobb. God morgen, folkens! Nå er klokken 07.22, og jeg starter på jobb om cirka 40 minutters tid. Jeg skal dra på jobb om et kvarters tid, men først tenkte jeg at vi skulle spise frokost. Og mest sannsynlig blir det her også siste måltid, fordi jeg starter klokka 9, og nå er klokka snart 8. Så jeg kommer nok ikke til å spise noe mer i løpet av disse 24 timene. Det har jo gått grei, men jeg tenkte jeg bare skulle kjapt vise hva jeg skal til frokost. I går, når vi var på butikken, så kjøpte jeg kiwi. Kiwi er jo ganske dikk. 1-2 kiwier, så tar jeg en knekkebrød med det pålegget på som i går. Jeg har faktisk ikke lys som fungerer ordentlig på kjøkkenet. Men anyway, frokosten blir da 2 kiwier og et knekkebrød med sånn kalkun, nei, kylling på det går det. Det var ikke kalkun. Like tørt i dag som i går. Det er jo ganske mange som spiser kiwi med skalle på. Det gjør ikke jeg. Gjør dere det? Gjerne kommenter ned i kommentarfeltet. Jeg pleier alltid å ta så skjære ut eller grave ut kiwin. Jeg er litt spent på hvordan kiwin her er. Det er lenge siden jeg spiser kiwi egentlig. Oi, fikk jo hele greia med meg. Men den var faktisk veldig god. Det var ikke sånn der kjempesur og ekkel. Og den kiwin her likte jeg veldig godt. Men den var digg. Jeg pleier ikke å spise kiwi, jeg pleier egentlig aldri å spise noe så tidlig om morgenen. Nå er klokka 7:30. Det var skikkelig god. Favorittfrukten min all time er jo mango. Jeg bare elsker mango. Mango slår alt. Hva er deres type favoritt egentlig, når det kommer til frukt? Hvis dere liker frukt, da. Dette var nydelig. Der, vet du, da var jeg ferdig med maten. De to kiwiene er delt opp og spist opp. Knekkebrød og spist opp. Det var faktisk ganske digg, altså. Jeg likte det. Kanskje jeg skulle lage en video der jeg bare spiser frukt i 24 timer. Jeg tror faktisk å spise frukt i 24 timer ikke blir noe stress, men nå skal ikke jeg være helt sikker, men jeg kan faktisk gjøre det. Jeg vurderer å gjøre det. Hvis du fortsatt ser videoen, så kommenter ned igjen og gjerne ned i kommentarfeltet hvis du ønsker å se at jeg skal spise frukt i 24 timer. Da er videoen ferdig. Da føler jeg at jeg kommer ikke til å spise noe mer nå. Nå kommer jeg til å bare være på jobb og jobbe på, og så spiser jeg ikke før 11-12 igjen, og da har det gått langt over 24 timer. Så jeg kommer til å avslutte videoen her nå. Kort oppsummert så har det gått kjempegreit. Jeg regner jo med at det kommer til å gå greit, men det var litt vanskelig å finne ting på K, liksom, sånn, som var variabelt når det kom til kostholdet. Det var veldig lett å finne alt med kylling. Det var liksom kyllingbacon, det var kyllingsuppe, det var kylling...
pølse, det var kylling, det var liksom kylling alt sammen, kyllingkjøtt og alt. Så sånn sett var det mye å velge mellom på K når det kommer til kylling. Men jeg er veldig fornøyd med hva jeg valgte. Men det var dagens video. Håper at dere synes denne videoen her var grei. Jeg håper ikke den ble litt sånn forskjellig. Men uansett, folkens, tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her. Vi snakkes i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt.